Fra Oslo så vil vi gjerne ønske dere lykke til med sammenslåingen av studentorganisasjonene. Dere får nå en ny stor organisasjon som vil romme over 200 000 studenter. Denne nye organisasjonen får en stor tyngde, en slagkraft som jeg er sikker på dere vil vite og utnytte. Det som er viktig for oss alle nå er at den yngre bølgen som vi ser foran oss, at den blir til en mulighet for det norske samfunnet. Og da må vi sikre oss at kvaliteten på utdanningen opprettholdes samtidig som vi tar imot nye studenter. Dette er en utfordring som vi må takle sammen i godt samarbeid, hvor også selvsagt politiske myndigheter er en viktig aktør. Så vi ønsker dere lykke til. Dette er en stor dag for dere, og vi ser fram til et godt samarbeid videre.